Enkle DIY-veggkunstideer. Vil du få rommet ditt til å se pent ut? Prøv å lage enkel veggkunst. Du trenger ikke være kunstner. Her er noen morsomme ideer. Bruk først blader og blomster. Legg dem på papir og mal rundt dem. Fjern dem for å se et vakkert trykk. Du kan også bruke knapper. Lim fargerike knapper på et stykke papir for å lage et morsomt mønster eller bilde. Det er veldig enkelt og ser flott ut. En annen idé er å bruke strenger. Dypp strenger i maling og trykk dem deretter mellom to sider. Trekk dem ut for å lage interessante linjer og design. Til slutt, lag kunst med ord. Velg et ord som betyr noe for deg. Skriv det pent på papir. Deretter maler eller tegner du rundt det. Dette setter et personlig preg på rommet ditt. Prøv disse ideene for å lage din egen veggkunst. Det er en morsom måte å endre rommet ditt på. Og du har laget det selv.